Da er vi i gang. Yes, da er vi i gang. Jeg sitter her med Milla, min beste friend. Beste friend! Det er meg! Yeah. Vi har tenkt å gjøre sånn som alle andre YouTuber gjør. Because we're basic fucking bitches. Upopulære. Meningen! Meningen! Og klokka er 10, så betyr at det er over leggetid. Så vi har skrivet opp litt sånn upopulære meninger av begge to. Yep. Og snart sitter vi på ro. Yeah. Hvor mange har du skrevet? Mange. Kan du starte? Altså, ja, men den synes alle, men den slengbukser er stygt. Synes du? Ja. Det kommer an på hvis det er sånn BI-pakka med slengbukse, Uggs, Parajumper. Ja, men jeg er enig faktisk, eller sånn, det er litt spørsmål hvordan, ja. Slengbukse. For det er noen som er fine liksom, men jeg føler sånne jenter som er akkurat blitt 18 og drar på sånn utesteder med sånn svarte, trange slengbukser, så er jeg sånn, Det er ikke så lett der. Jeg hadde din på den. Ja, vet du hva? Jeg rakk ikke. Men jeg synes, sånne svarte slengbukser. Hvis det er bukser med sånn vie bein, det er noe annet. Men når det er stramt, så... Ja, og hvis de er korte også, eller sånn, hvis de er sånn skikkelig drang. For jeg husker at jeg hadde en slengbukser som jeg vasket litt for mye. Og Simon begynte å si at du kan ikke bruke det. Jeg bare, hva faen, nei, jeg skal ha slengbukser. Og de var sånn trange, og så gikk de ut, og så stoppet de der. Det var de fra Gina. Ja, men jeg har en sånn som jeg reiser i. Ja. Men jeg går faen ikke offentlig med den. Jo, at jeg ikke liker vann. Ja, hva faen. Ja, det er jævlig. Jeg spurte alle vennene mine, hva skal jeg si? Og de bare, du liker ikke vann. Jeg bare, så hvis jeg drikker noe, så drikker jeg saft eller brus. Men jeg liker ikke vann. Og jeg skjønner ikke hvorfor folk liker vann. Fordi at man blir ikke mindre tørst av det, og... Jo, vann slukker tørsten. Ja, nei, men jeg føler ikke det i det hele tatt. Hvis jeg drikker vann, for det første så må jeg konsentrere meg om å sørge det. Jeg vet. Og hvor det ikke er sånn, på sommeren så må man drikke vann. Jeg går rundt og drikker cola, jeg har saft og alt mulig. Det beste jeg vet er vann med isbiter. Det har blitt en upopulær mening, føler jeg. At jeg synes det er normalt å spise kjøtt. Men da, du synes det har blitt normalt? Nei, ja. Jeg synes det er normalt å spise kjøtt, men det har blitt unormalt å kunne spise... Eller, fordi det er så mye vegansk, og flere blir veganer, så føler jeg det er tabu å spise kjøtt. Og da mener jeg at jeg synes det er helt normalt å slakte dyr og spise det. Ja, jeg tror aldri kommer til å slutte å spise kjøtt. Nei, men altså, jeg som sagt, jeg trapper jo ned på det. Jeg spiser jo ikke like mye kjøtt, jeg drikker jo ikke like mye meieriprodukter, men jeg synes fortsatt det er en helt normal ting, for det er jo sånn jeg har blitt vokst opp. Nei, men jeg er helt enig. Altså, jeg har respekt for dere, det har jeg, men jeg kunne ikke gjort det selv, fordi for meg så er det normalt. Ok, jeg kan jo at jeg får ikke noe, eller sånn, alle er sånn, åh, katter og hunder, og sånn video med katter og hunder, så er det sånn, åh, se for katten den hopper og jeg knyter. Og jeg hater, eller ikke hater, men jeg får ikke noe forhold til dyr. Sånn, de kattene jeg er hjemme, hvis en av de dør, så blir jeg jo lei meg. Men jeg er ikke noen som får sånn forhold til dyr, at jeg, sånn, når du går bort til katten og, og når den ene katten var her, og du var sånn dritredd for å dra fra den, og sånn, jeg bare, jeg har en katte hjemme, så jeg mater en gang om dagen, og så drar jeg igjen. For jeg får ikke noe sånn, jeg får jo vondt av de til tider, men... Til tider? Ja, men det er ikke sånn at jeg liksom får sånn forhold til katter som du gjør, liksom. Jeg vet, det er helt feil. Nei, det skjønner jeg ikke noen ting, fordi jeg elsker jo katter. Jeg vet, ja, men jeg synes de er søte. Hvis jeg ser en kattevideo, så får ikke jeg dritleite, sånn som andre som viser sånn kattevideo, så er det sånn, det er ikke gøy. Mamma og jeg satt på hytta for sånn 3 år siden, så viste jeg hun det på YouTube. Ja. Hun bare, begge satt der og grein, så tårene blant. Jeg har aldri ledd med mora mi før det. Neida, passet jo en katt, og jeg var dritredd for å dra fra den. Jeg skulle på stranda i 2 timer, jeg var sånn, lukket opp døra 5 ganger, bare sånn, jeg må dra, unnskyld, jeg kommer snart tilbake, ha det. Og så var jeg sånn, faen, nå må du dra, du lurer jo katta triller ut. Jeg bare tror at du kommer tilbake. Jeg synes reality-stjerner som begynner med YouTube er deit. Men det har jeg sagt før, jeg synes det er så, det er sånn, hver gang det kommer en ny sesong med Ex on Beach, eller Love Island, eller ja, Paradise Hotel, alle ringer, da, altså første episode. Jeg lager meg YouTube-kanal, sjekk ut den nyeste videoen. Og så er det sånn clickbait til 100, helvete. Og så er det, hvordan var det å være med på Ex on the Beach, eller sånn der? Ja, purte jeg på Ex on the Beach, de melker alt som er mulig, og det er sånn, ja, det er bra for dem. Ja, jeg skjønner de, for de tjener jo penger på det, liksom. Ja, men det er liksom, det er kanskje sånn 2 av 10 som faktisk får følgere og greier det da. Og jeg synes det er teit, fordi de begynner med det når de allerede har et grunnlag, og så er det med, de vet da faen hvordan de reagerer. Redigerer. Og filmer. Ja. Og jeg bare synes det er sånn, for vi som driver med det da, det blir bare, jeg blir irritert. Nei, men jeg skjønner hva du mener. Jo, eller i vår venngjeng da, så...
Jo, at jeg ikke liker rapmusikk, eller sånn. I hvert fall når vi to kjører turer til Oslo, så nå setter du på rap, og du er sånn, sitter der og føler den, og jeg er sånn, jeg skjønner ikke hva de sier. Jeg synes ikke sangen er noe bra, eller sånn, jeg får ikke noe forhold til rapmusikk, liksom. Det er jo noe som går. I vår vending så er det ikke så populært å si at man ikke liker rap. Jo, eller guttegjengen så er det ikke populært. Nei, fordi hver eneste fest, eller for sånn, så er det bare rap, og det er jævlig irriterende. Nei. Jo, fordi dere jenter, alle jentene sitter og synger, og jeg kan denne, og jeg er sånn, jeg kan ingenting. Alle kan jo ikke, altså det er jo noen jenter som bare sitter der og, jeg liker ikke å bruke dildo. Jeg liker ikke å bruke dildo. Nei, jo, men jeg føler alle er sånn, å, jeg har den svære dildoen hjemme. Liksom, å, den dildoen jeg har, den kaller jeg, ja. Ja, men jeg skjønner ikke hvorfor folk kjøper en dildo. Fordi, altså, jeg synes ikke det er noe digg å ligge der og... Nei, ja, jeg skjønner hva du mener. Vibrator eller womanizer går... Womanizer. Vibrator eller womanizer, sånn clitoris stimulation. Ja, men jeg hadde jo ikke kjøpt en sånn sugekopp som bare er en dildo. Nei, setter den på veggen. Det er jo ikke noe digg, det. Da har jeg tenkt sånn, ah, dildo. Og man skal liksom putte den opp i hølet, men det er jo ikke digg. Jeg synes ikke det er digg. Det er digg når man har sex, men ikke alene. Det er sånn at du sitter der og... Ja, og det er en plastikk ting som liksom har det. At jeg liker bedre å spise kalde pølser enn varme pølser. Sånn, hvis man har grillpølser, da, så er det mye diggere å ikke grille den. Og spise en kald rett fra kjøleskapet, liksom. Hva faen? Det beste er jo når den blir ekstra stekt, at den blir skorpet. Nei. Da blir jeg litt sånn kvalm av pølser, hvis jeg spiser den kald, tar den rett ut fra kjøleskapet. På en lumpe. Lumpe, ikke brød. Ja. Så ketchup. Kanskje sprøstekt løk. Ruller den sammen. Kald pølse. What the fuck? Jeg trodde liksom pølse var til å steke. Jeg synes hår under armene på jenter er dritekkelt. Så har jeg det. Nei, ja, men jeg mener de som legger ut... Ja, de som legger ut sånn, hola! Ja, men sånn, det vokser, de kan flette det, de farger det. Jeg synes det, altså, jeg er ikke imot det der at jenter skal embrace your body, don't shave anything, men det, jeg synes det er ekkelt. Ja, men jeg skjønner hva du mener. Hadde jeg klemt en jente som det bare osa masse armhul og hår, som bare hang og slang? Ja, for du føler det er ekkelig, liksom. Ja, for jeg føler det uhygienisk, fordi når jeg har hår under armene, så lukter det mer på svettet mi. Og da tenker jeg, hva faen gjør du egentlig? Er det deodorant? At han har vært minutt, eller hva? Ja, fordi jeg gidder ikke å shave meg hver gang jeg er i dusjen. Nei, det... Ja, men sånn, hvis jeg skal... Sånn, ja, fordi hvis jeg skal ut og liksom... Jeg shave meg jo innimellom. Men jeg gidder ikke å liksom gå rundt og vise at jeg har under armene. Jeg shave meg hvis det er et eller annet jeg har på meg som syns under armene. Ja. Men jeg synes ikke det er noe sånn digg å liksom... Gå og legge meg med kjæresten min, så ser man at jeg har hår under armene. Hallo, kom inn her! Og jeg går jo ikke og viser det til folk. Eller sånn på Instagram, bare sånn, å, jeg er jente, jeg skal ha hår under armene for å vise at jeg kan gjøre hva faen jeg vil. Word, egentlig, det der er sånn upopulært. Jo, jeg har litt det samme da. Ja. Det med hår på tisen. Fordi jeg har jo kjæreste da, så det har jo ikke så mye å si for meg. Men det med at jeg ikke gidder å shave hele tiden. Og hvis jeg shaver meg, så føler jeg at tisen min er som en babyrumpe når den er helt glatt. Jo, og det føler at han har sex med en mindreårig, liksom. Ja, ja, men jeg skjønner hva du mener. For det er egentlig ganske fucka, fordi at når man shaver seg, så får man jo lik tiss som man hadde når man ikke hadde hår på tisen. Ja. Og da var man ung. Så. Jeg sier ikke at man skal ha hår overalt, men det kan jo være stelt, hvis du skjønner. Ja, tegner mønster. Nei, men sånn. Sånn som mange jenter har sånn at håret vokser utenfor trusa, liksom. Sånn her. Ja. Men da kan du liksom shave bort det og liksom passe på at det ikke blir for langt. Men jeg synes ikke at det, eller jeg synes det er stygt når det er helt shavet. Fordi det vokser så fort ut, og da blir det bare stikket og vondt. Ja, men jeg liker å shave at det, jeg vet ikke, jeg føler meg mer komfortabel uten hår enn med hår. Jeg shaver meg uansett, sånn, hvis det hadde skjedd noe, selv om jeg ikke har intensjoner om det. Ja, nei, men jeg skjønner hva du mener. Jo, at jeg hater trente gutter. Ja. Eller sånn, jeg synes ikke det er noe fint, sånn som for eksempel, si Ulrik på Ex on the Beach da. Når han kommer inn, og så går han sånn her. Og så, jeg blir sånn, åh, det er jo ikke fint i det hele tatt, og jeg får ikke lyst til å legge meg ned og kose, fordi jeg føler det blir sånn der, ja, slår hodet. Og jeg synes han er penere med klær enn uten, fordi at jeg synes at det blir for mye trent, det er helt greit å ha litt muskler i armene, at du trener litt armer, og litt sånn som de på crossfitten din er ikke så jævlig svære, men de er litt sånn trente. Men sånn, når de er sånn jævlig trente, så er det sånn, det er så stygt. Ja, jeg er enig, fordi jeg synes liksom, eller jeg vet ikke, for jeg har både vært med, jeg har liksom vært med, ligge med, jeg vet ikke, med
litt sånn normal. Ja. Helt normal. Ikke noe muskler, ikke noe syltynn, bare sånn normal. Ja. Dritttynn. Og muskler som faen. Ja. Så det er liksom, det er sånn, jeg tenker egentlig ikke noe over det, men det er ikke noe sånn at jeg kikker på en gutt og er sånn, han har muskler, jeg vil ligge med deg. Ja, for at jeg husker før så var det sånn at alle jenter la ut sånn der, åh, jeg vil ha en gutt med sixpack og alt sånn, at de må ha bryst, og så at du skal liksom, skal, ja. Og så sitter vi nå og klager til gutter sånn, slutt å trene at jeg står oppe. Alle jenter sier at de vil ha trente gutter og de skal ha sixpack og noe, jeg synes ikke det har noe å si i det. Nei, ja, men jeg er enig. Og jeg synes det er mer stygt enn det er fint. Jeg synes det er kjempefint at de har muskler, for det viser jo også at de trener og liksom har en billig styrke. Mm. Men samtidig så er det de som bare vet det så jævlig godt. Ja. Og det er ikke de der som er sånn, jeg viser kroppen fordi jeg er stolt av. De er sånn, jeg vet jeg er jævlig dritt, så bare... Jeg føler at bloggere kanskje er litt mer overfladiske enn youtubere. Ja. Eller de bloggerne jeg har møtt da, sånn, la oss si Caroline. Ja. Nei, hva faen, Sofie Caroline Nilsen. Sofie Caroline Nilsen, hun er jo altså så nydelig. Jeg møtte hun jo i helga, og hun er så hyggelig og jordnær og grei. Nå kjenner jeg jo ikke hun så godt, men jeg fikk i hvert fall et veldig bra inntrykk av hun. Hvis jeg ser da på, kanskje ikke, okay, eller kanskje jeg har noen ting på bloggerne. Noen av de som har vært et par år for mye, kanskje bloggere. Jeg vil ikke nevne en annen her, men jeg får bare helt sånn, hva er det du sier? Hva er det du mener, og hva er det du tror du liksom er bedre enn andre for? Jeg vet ikke. Ja, men jeg skjønner hva du mener, for jeg satt og så på blog. Og da tenkte jeg akkurat det samme. Jeg føler sånn, Martine og Sofie og liksom de der er veldig, ja, jeg får ikke noe vondt av, eller, hva skal jeg si, når jeg ser på de på bloggerne, da, så er det sånn, relaterer til det de sier, for de sier ikke noe gærent. De sier ikke noe som er sånn, hva faen, hvem tror du er? Noen av de er bare litt for høyt oppi der, tror jeg. Ja. Og blogg har jo vært veldig stort veldig lenge, og så YouTube har liksom ikke vært så stort veldig lenge. Men de er jo flinke, de har jo hardt arbeid og alt sånt. Ja, det er ikke det, jeg bare... det er bare noen ting jeg reagerer på bloggerne som er litt sånn, vet du hva, du kan bare jekke deg litt. Det der. Men det var ikke så ille. De bloggerne er så overfladiske at de ser jo ikke på deg engang. Noen av de vet jo ikke hvordan de redigerer engang, så du får andre folk til å gjøre det for dem. Jeg vet at liksom Marcus, Murdrox, Mummy, jeg vet ikke hva han lenger. Atebarn hvertfall. Ja, at han har en som redigerer for seg. Liksom, ja det er fair, men jeg hadde aldri, eller akkurat nå da, min mening i dag er at jeg aldri hadde villet... fått noen til å redigere videoen min, fordi det er en stor del av å være kreativ på YouTube. Ja. Og fikse det selv. Og jeg føler at hvis du får noen andre til å gjøre det, så blir det litt sånn, ja, ok, du får jo flere videoer, men det er liksom ikke 100% ditt. At Markus redigerer mye av det selv, da. Ja, og så det som han andre redigerer, er mye litt sånn som Markus ville redigert. Man hopper rett på YouTube uten å redigere noen ting selv. Mm, er ikke helt fan av det, altså. Nei, det skjønner jeg. Ditt du. Det at sånn boksemat, vet du, mm. At det er veldig mange som ikke liker sånn den lapskausen og spaghetti a la Capri. Men hvis jeg skal kose meg skikkelig hjemme, liksom, jo, så kjøper jeg med en sånn spaghetti a la Capri. Og jeg synes det er kjempeflaut, for det er jo egentlig dritekkelig at det er spaghetti og pølser og mukkjøtt som har ligget inne der og surret i flere år. Og så sitter jeg der og koser meg med det hjemme. Ja, men det er så jævlig godt. Men jeg vet at det er sikkert flere som synes det er dritekkelt og er sånn der, hva faen er det du spiser? Men det er... så godt. Ja, men det er ikke alle som har råd til å drive og kjøpe for meg fem retters hver dag. Nei, så tusen takk for at du så på denne videoen. Hvis du er enig eller uenig, skriv det i kommentarfeltet for we'd like to know. Er det flere som ikke liker vann? Ja. Kom ut av skapet. Er det flere som ikke liker dildo? Kom ut av skapet. Så husk å følge Milla på Instagram. Ja. Og så snakkes vi med neste video. Ha det. This is a mama. This is a mama.